En bonde. En låve. Låvene er låvene. Røde. Fortell meg, fortell. Bonden viste, bonden. Viste oss veien. Ikke gi ku, ikke. Ikke gi kumelk. Katten. Hvor er du nå? Hvor? Du, nå. Som, nå, som, jeg, trengt deg. Husker dere hva, husk, dere. Hva, som, skjedde. Skje, i. Hvorfor kjøpte, hvorfor, kjøpte. Kjøpt, han. En boksåpner. Som var. Dyr. Fortelle. Fortelle. Svak. Mage. Mage. Madrass. Svak. Svak. Sau. Mag. Love. Skohorn. Love. Forteller mannen, forteller. Mannen. Alt, deg. Love. Nettside. Ku. Lennestol. Lennestol. Dette er familie, dette, familiekua. Familiekua. Love. Ku. Bekymret, bekymret, brosjyre. Banke, banke, banke. Jeg eier kyrne, eier kyrne.